det er jo noen fordeler da, ved å ha disse mikrofonene særlig og sånn. Barna blir jo veldig flinke til å snakke en og en. Alle barna skjønner jo det at de kan jo ikke snakke flere i den mikrofonen på en gang. Så man får jo veldig sånn god struktur på timen hvor alle må vente på tur og rekke opp hånda. Og vi har ikke én mikrofon til hvert barn. Vi har, jeg har vel 10 mikrofoner på 20 elever da. Så stort sett så må de jo også velge å finne en mikrofon, sånn at de sitter klare kanskje, og når det er deres tur så må de ta en mikrofon. Så det, alle får tid til å tenke og høre etter og snu seg mot den som skal prate. Og, så det er jo fint.